flyet ruller, og hele Aerostas i luften samtidig. Ja, se dette da! Sjekk dekket, folkens. Det rushtid på Flesland. Hør på lyden. Og flyr inn mot oss her på Flesland. Det er helt opp til flyr. Oi. Men det går inn i en verden hvor vi trekker ut samtidig. Begynner sakte å rulle ut igjen og trekker den ut der. Nesten sånn at vi bare løper. Med røyk der sånn, så kan du faktisk skrive brev på himmelen der. De har med både kone og små barn og helt vanlige mennesker. Det synes jeg er rart. Og så går på med røyken igjen og kommer inn over Flesland. Informasjon med han andre som ligger ved siden av. Og det gjør de på den måten at de har plukket ut et par referansepunkter. De ser gjennom vingetippen for eksempel. Vi får beskjed, ta ving, folkens, ta ving til flyverne! Og med hand over flyverne! Det er veldig bra fly, har det ikke? Og de har lagd knallbra fly i mange år. De har ikke hatt nødvendigvis den samme finteknikken og sånne ting som mange vestlige fly, men de er robuste, de har tålt mye, og de holder til det de skal brukes til. Og så har de store motorer. Se på dette, gutta! Og jentene. Se vestover, nå kom 3 fly mot oss, og 2 driver og koser seg lenger ute. Nå stopp! Simultane, dette er sekvensvømming på høyt nivå, bokstavelig talt. Nå de 2 flyene der ute. Vi ser dem. Nå får vi hjertet ditt, Jan Erik. Mer tid igjen, mer tid igjen. Nei, det er mulig, da! En av disse pilotene er faktisk singel og synes norske jenter er veldig søte. Vi har lovet å ikke si hvem det er. Er det det man kan kalle nesten ulykke? Håret har vokset på ryggen, ikke at jeg har håret, men altså jeg grøsser. Sjekk dette, sjekk bakgrunnen, skyene, månen, røyken, solen. Det er 2-1 fra oss. Her møtes vi, folkens. Vi får en påminnelse her om at disse flyene har lov til å røyke akkurat hvor de vil, men det har ikke publikum. Dere må holde det til røykesonene når dere skal røyke. Ellers så har vi veldig mye som er fryktelig lett antennelig her. Så vær så snill, jeg som røyker, hold dere til røykesonene. Det er kun flyene som får røyke hvor de vil. Det var også disse Aerostars som gjorde en showoppvisning til ære for oss som var oppe på fløyen. Her kommer de tilbake. Følg nå. Rett til værs, farten går ned, han flyr sidelengs, han spakker siden opp. Og nå har det litt opp i
en T-formasjon. Og kommer inn rett fra vest. En finter, resten rydder opp, og så alle klare inn. Det er ganske tett her. Og nå ikke flyger de som gambler mest, men den manøveren som vi ser akkurat nå, vi har 2 fly som møter 3 fly, den kaller det rulett.